Mats Kasa,
har du en applaus for reklameservice. Tredjeplass, det er Håvard Øynebrotten i Bladvår. Fjerdeplass gikk til Robert Kasa Øynebrotten. Femteplassen til vinneren av med Sander Hamburg. Fem i A, vi får en sjetteplass. Håvard Venn i Bladvår, Eivind Gryte. Har vi noen fra Tønsberg her, for det er ikke spørsmålet mitt da. Hvor var det Tønsberg-ingen vår? Ja, jeg ser en gang til. Hvor er det gjengen i blant Tønsberg? Vi er i A-finale for senior. Den siste finalen vår. Henning Margo, opp på taket på bilen da. Opp på taket på bilen. Ja, så er det igjen en kjempeapplatt. Det er meget glimrende kjøp. Ja, det er moro. Det er hans IT for å låne min reise i, og det er bassengen. Og så er det vel Sulli. Yeah.
NM-kvalgrunn av plassen gikk til Bygdarasa-lag, Nedre Hallingdal og Ruben Bjerknes. Tredjeplassen gikk til Espen Walters i Brakona Indrytter Østfold. Fjerdeplassen gikk til Bjørn Omar Fjell i Brahønefoss. Femteplassen går til Boblemøren Mori.